Ja, det var en fin stemme. Han ville jeg gjerne samarbeide med. Your brother is calling out your name. Whoa, hiding under the covers with no one else to blame. Whoa, you couldn't help but your neighbor. You couldn't tell it to his face. You were fucked up by the baby. Ok, det her grunnen til at jeg meldte meg på The Voice. Ja, enig. Fy faen. Altså, du, ok, vi tar det fra en enda. Hva heter du? Kristian. Hei, Kristian. Hei. Det er den beste opplevelsen jeg har hatt her hittil. Altså, by far. Det var beyond fantastisk. Og jeg... Tusen hjertelig. Jeg vil forklare utrolig gjerne at du kommer på mitt lag, men uansett hvem du velger, så er jeg bare utrolig takknemlig for at du er med. Ja. Det er helt vanvittig. Ja, helt fantastisk. Man merker ved første tiendedel at du er din helt egen person med egen fokus, og musikken ligger latent inni deg, så dette er nærmest ting du slipper ut, får jeg en følelse av. Selv om jeg vet at det ligger litt jobb bak også. Men den kombinasjonen der, at du har det inni deg, og virkelig også har den entusiasmen for å dytte det fram, det likte jeg veldig godt. Selv om du er på en kanskje litt annen sjanger enn det jeg er vant til å høre på, men det når lett frem til meg for det. Veldig, veldig hyggelig å høre deg. Veldig moro. Tusen takk. Du, jeg skal holde meg for god for å prøve å beskrive det vi nettopp hørte. Alle hørte det. Det var helt fabelaktig. Og den staheten som du utviser i det du gjør, den må du verne om. Det er key, altså. For den staheten må ikke i nærheten av et samlebånd. Den må ikke i nærheten av å på en måte rammes inn. Dette må leve og blomstre helt fritt. For du er så ufattelig tøff i trynet når du går opp her og begynner låten sånn som du gjør. Det er ingen av oss som forventer deg. Det minner ikke om noe vi annet vi har sett her eller kommet til å se. Jeg er takknemlig for at du står foran oss, og jeg har veldig lyst til å ha deg på mitt lag. Ja, jeg synes det var helt fenomenalt. Du er ferdig artist. Det er så mye overskudd i det, og det er så mye attitude i syngingen og framføringen. Det er ingen tvil i noe som helst.
Det er liksom høydepunktet for mitt vedkommende så langt i hele audition-runden. Helt suverent. Helt fenomenalt. Ja, tusen takk igjen. Fantastisk. Ja. Du må velge én, dessverre. Ja, jeg må nesten ta og... Da tenker jeg på den personen som kanskje passer meg best, da. Musikalsk, da. Som ja, kanskje nærmere det jeg holder på med. Og pluss at vi nordlendinger må holde sammen, så... Fy faen, fantastisk. Du er markert i verden. Kristian hadde en tyngde, en overbevisning og overskudd i alt han gjorde. Han er en av dem som kan gå hen og vinne hele konkurransen. Herregud! Du, fortell meg, hvordan opplevde du å stå der? Altså, det betyr alltid kjempemye å få komplimenter fra hvem som helst. Men det er også litt ekstra å høre sånt fra Espen Linn og Sondre Lerche, Lene og Tommy T. Altså, det, De reiser seg for deg. Og grunnen til det er at du leverer som vanlig. Ja. Altså, man blir litt stolt også at han bare er med. Altså, sånn, helt det er jo alt opp, det. Det er helt utrolig. Når jeg bare har en eller to plasser igjen på laget, så er det klart at da begynner jeg å tenke litt mer på sammensetning av laget, hvilke deltakere jeg allerede har, og hvilken type stemmer jeg mangler. Samtidig så er det sånn at hvis en deltaker kommer på og hjertet begynner å slå når han eller hun begynner å synge, så må jeg trykke.